Jeg har alltid vært nysgjerrig på forskjellige typer musikk. Så jeg har liksom ikke helt greid å la være å prøve å sette meg inn I forskjellige stilarter og instrumenter. Jeg. Det jo litt til stegen bak, altså, for at det har vært mye enklere å konsentrere seg om ett instrument og en stilart. Men jeg synes det så mye interessant der ute. Så at jeg bare prøvde å kaste meg over det som jeg synes har vært fint, da.